før innleggelse til hele greia. Og nå har jeg bestemt meg. Og så jeg skal bli så tynn. Jeg skal bli ekstra smål, minst. Og da har jeg kjøpt meg sånne strikker da. Og naboen min, hun er altså så hjelpsom, og hun er så slank og fin. Og hun sa at hvis du har sånne strikker sitte, så kan du trene hva som helst, når som helst. Ingen unnskyldninger lenger, altså. Ingen unnskyldninger, du kan skylde på noe. Og det skal ikke jeg lære, jeg skal trene. Derfor har jeg det her. Jeg har det rundt halsen, hele tiden. Og så kan jeg trene triceps og biceps, sånn. Sånn. Kjenne her. Og så er det flere øvelser. Det er sånn også. Sånn, tror jeg det var sånn. Sånn. Ja, jeg trener hele tiden. Jeg sitter ikke stille mer, og vet dere hva? Jeg er så glad for hun Kari Jakkesson. Jeg vet ikke, hun er sånn gud, så slank og fine. Og hun sa det, at er du feite, så er det fordi du er late. Og derfor så skal du ikke være late mer. Et sekund. Altså, er du feite, så er det din egen feil. Du kan ikke skylde på hverken stoffskift eller noe som helst. Og du kan ikke sitte på ræva. Du må ut. Å, Gud. Jeg trener hele tiden. Hele dagene. Mandagstrim. Og onsdagstrim. Og alle hele dagene også. Og så skal jeg kjøpe sånn her medlemskap ned på dette her topptrening. Jeg skal bare bli litt slankere først, for det er litt sånn. Det er så mange som ser meg. Og det er så pinlig. Se hvor feit jeg er. Gud. Så jeg må trimme litt først, sånn at jeg blir litt mer fit for fight. Der har jeg alt verdens slags treningsapparat, så jeg skal prøve å greie meg. Men først, aller først, målet mitt da. Ja, jeg har 2 mål da. Jeg skal bli slank. Og jeg har kjøpt meg noe som skal motivere meg. Kjøpt meg en ny bikini. Den. Jeg har den her hele tiden, sånn at jeg vet så lite skal jeg være før sommer. Og så, når snøen fer nå, da skal jeg jogge hele veien opp på Helgehånda. Det skal dere. Fy, det kan ikke være sånn. Dette var litt for tungt. Det var Jødis og naboen min. Jeg tror jeg trenger litt trim. Jødis, hei. Ser ut til gjengen. Det var flott å se. Det er ikke hver dag. Jeg skal ikke være med meg og trimme litt. Nei, så er det denne hele dagen. Jeg går i postkassa hver dag, og dessuten så er jeg fornøyd med fasongen din. Du er det, ja? Ja. Men du vet at det er kanskje litt mye her. Nei, det er akkurat passelig. Akkurat, det er så fornøyd. Hvorfor lå disse her med meg? Det er fantastisk å se da. Men jeg skjønner. Nei. Trimma her, den der kjenner jeg nesten ikke. Er du døv? Jeg blir slank. Er du døv? Hører du ikke hva jeg sier? Jeg vil ikke. Jeg er akkurat passelig. La meg være tom. La meg ete i fred. La min pengepung fylle bomba på meg. Jeg vil være stinn. Dette varmer mitt sinn. En halv meter med spekk heter ei til et strekk. Glad for matløsne effekt. Skinn av meg, det er vekt. Så min hekk. La meg være skrinn. La meg svelte i fred. La min skrinne kropp vise skjønnhet for deg. Kunne knekke brød, gi meg styrke og glød. Trene morgen og kveld, 30 kilo i held. Ikke fett her om bord, hvile meg på ei skru, ikke stopp. Du ditt skrinne grev, jeg kunne rygge ikke rev. Kunne grina bein, og et tryne av stein. Du er stygg som faen, styggere det går an. Trynet er som ei grop, men på arsjekkedop, som en monsterballong. Det kommer vel en dag for slag. Du ditt feite fe, Gilde tek deg nok med til et slaktehus. Det var sus, det var dus. Pølsebiff og mål,
slank og svær. Lat oss halde fred, dette boet er oss gled. Vi kan lykkelig bli, mager veit jeg å bli. Vi skal bo i lag, smile ikke hverdag. Slå deg på vårt refreng, oss to samfunnet treng. Ifra elv og til foss, ifra makt til koloss. Det er oss. Det er oss. Det er oss. Det er oss. Nei, kom igjen, jente. Jeg vet om en deilig plass etter pizza. Ja, men da må vi trene etterpå. Pizza? Ja, liksom. Ok.